A-lagets kamper gjort mulig av Faktabygg, gledesprederne. Faktabygg leter hele tiden etter nye ansatte. Kontakt oss på faktabygg.no. Oh.
Anna Risang, og han blåser av kampen over. Brått vinner 5-0 mot Sola, og mine damer og herrer. Fem seriekamper, fem seirer. Neste kamp for Brått nå, den er borte mot Start 2 i Kristiansand på mandag.